Ferdig. Kjør! Hei, hei, jeg heter Høybesmål og Don Malakoff, og jeg utrolig gira på å bli deres russepresident. Og målet mitt selvfølgelig å skape den feteste siden vi har foran oss. For å gjøre det, trenger vi å planlegge godt, og jeg har allerede vært i kontakt med utesteder og flere personer fra tidligere styrer, så jeg klar for å ta den utfordringen her med å lede russen gjennom det året her. Det kreves også veldig godt samarbeid i styret, og det kommer jeg til å legge til rette for ved å holde regelmessige møter, alltid ha kontroll på det russen gjør, eller det styret gjør, og det også for at jeg har kontakt eller kjenner litt med de folka som har blitt stemt fra meg tidligere dag. Det også veldig viktig for meg at om dere har noe på hjertet, noe dere vil si, så kan dere komme til oss, fordi vi ikke russ fra Kirkeparken, Malakoff, Vang i Langstoler. Vi Mosshusen sammen som en gruppe, og vi skal ha det sinnssykt mye kult sammen. Ja. Da årets russvalg over. Det tok cirka akkurat en halv time. Det bra.